Ja, god kvalitet. Hjertelig velkommen i høtlene her i kveld. Her vi tar det første møte i høtlene i hessen året her som vi tar samtlastøvne 2024. Dette et evangelisk møte som vi kommer her i kveld. Og evne og hese stevne Kristus og i mer. Og det tidsi ur Galatiabraunen, kapittel 2, vers 20. Her stender det, krossfestor vi Kristus, og nu det ikke langer som lever, nei Kristus lever og i mer. Og løyve som nu lever i holdenon, lever i trunne av sånn gods, som elskar jeg med og gav seg sjølvan fyrir meg. At det verset i Galatiabraunen kapittel 2 og vers 20. Og i kveld så kommer vi til at høyre nega av korsanje. Vi så heppen at vi har vunnet kor fjåjå over vi og her i kveld, som kommer å synge nega korsanger, og fram til så kommer det eisen at stål okken i fellesanje. Vi færre i kveld av høyre Øssur Andreasen, legger fire ved bøn, og siden så det Høgne Johannesen, Joy Johannesen og Petra Røyketje og kommer hava et år til dere. En annen affær så får jeg ønske til dere hjertelig velkommen her i Høtlene til et evangeliske møte i kveld. Og møtet har vært varspa ut av EVR, her som det har vært strømt, og eisen av utvarsrøyene Skjei, som man kan høre i utvarsmøya. Og vi møter i kveld, som vi sier, jeg har herver ved sinne av meg her, det har vært eisende tekkemålstolka. Og det anker som hever tørva tekkemålstolking, så det plass her fremst til at sette seg, så man kan sitte til bedre som tolka. Vi får legge fire vi fellessangen en gava stor, vi nyler noen ikke men Kristus mer, som eisende evne av støvnene. Og etter det så får vi til høyre fjøje og framføre tvær sanger, og Øssur Andreasen kommer at leie oss i bøn. Så vi får legge fire vi en gava stor sang. Her noen plasser fremme, så de må endelig følge at de må fri å komme og sette at de kommer frem. Ja, teksten kommer opp av skutjene. Vi halte at til henta første sangen var vi bare et sittande. Hås man kan skrive hår reisa seg synja, men la dere være sittande med folk enga inn, så lettere at finne seg en stål i mångtene. Men her masser av plass. Så hvis nekker stender ute, så bare komme langt inn. La dere stemme og synja en gava stor. Största
en fantastisk vacker sånger. Nu får vi kvinnekåret Fjåljå. Jeg synes at hver sanger for dere. Den fyrre, det en som stender i boken nummer 504, Tøyingen til Øssur Bergkammer, vi trån og gods i himmelen. Og til den sangen så hører vi Morit Meidleberg, synes jeg et ørende solo. Og etter av det så synes jeg vi et intenslitt, en intenslitt sang, en bøn. Sangeren tøtter til og i bøn med vente. En intenslig og en innelig bøn til Herren. Og i tog sangen hører vi det igjen i alt, synes jeg så. Trón og gods og i himmelen og skulle tja moine sa ein høvus prest have som og i nage tala kan ut ma moin navn skriva og i hans hånd og rest og hjärsta hans der när fora kon og anje barn ta han med berger og med ber ta han med berger og med ber og ta hin önde frästar med fördömer hjärsta sal och sen hitje uppta suttje min herra som vann sigurren han sända fröjor självor när men mina skuld han tagna sen du färger den av sonen sär och i honom fjallor
i bøn mer vende. Herre, nu til tøyne, nån det kjenne, du skjøldur mun. Herre, høy, du munna bøn. Lät mig vera här ui nåd, bara du kan stjäva hjärsta fri. Tät du mina håll. Lät mig vera där ui nåd, bara du kan stjäva hjärsta fri. Tät du mina håll. Herre, hör mina bön. Lät mig vera där. Lät mig vera där och bara du kan stjäva hjärsta fri. Tät du mina håll. Tät du mina håll. Tät du mina håll. Mor gøy mest at du herres, der fylgje hver enn du først. Mor gøy mest at du herres, der fylgje hver enn du først. God fremme nu. Herre, hør du mina bøn. Lät mig vera där ui nåd, bara du kan stjäva fri. Bara du kan stjäva fri. Lät mig vera där ui nåd, bara du kan stjäva hjärsta fri. Tät du mina håll. Tät du mina håll. Tät du mina Ja, god kvöld. Arne bie, så skal jeg lese et vers ur 4 Korintiabrevet, kapittel 2, vers 2. Her Paulus skriver til samkomne Korint, og han sier så her, om ta jeg kom til tikkere. Så ta jeg kom til tikkere, så sett jeg meg 4, ikke at vita mittelen tikkere, utan Jesus Kristus og han krossfestan. Settene så skriver jeg han til om 2 lang brøv, som vi har her i Bibelen,
Men han sier til ta jeg kom til tikkara av fyrstånd, så sett jeg meg fyrir ikke anna vita, utan Jesus Kristus og han krossfestan. Og så hoksa man ikke anna. Hvor du så avmarskaver til just det? Jo, jeg trykker til det var det som jeg ville få fram, at dette var det mest områdende, mest avgjørende, og i bådskapen når han kom til det, at det kom å skilja fra begynnelsen av, tøtningen av hvor Herren Jesus Kristus var, og tøtningen av hva verskansere av Golgata hei at uja. Og Max Lucado, han skriver luknande om disse hendingene av Golgata. Han teker stått fram imsar hendingar i heimsøvne. Han nevner om ims medisin som ble oppfunnet, om ta streimeren ble oppfunnet, ta telefonen ble oppfunnet. Og han nevner ims krutsk og kontentning det har haft, om imskar politiskar semjer som blir gjort der, som har omedelig antutning og avskan akkurat liv. Men så sier han at det ikke av hæsson kan sammanluknast vid det som hendte av Golgata krossen, her Jesus gav sitt liv for jokken. Tøy, han hendingen var avgjørende for akkurat evige lakne og for akkurat samfellet vi god. Og så nevner han Bibelene. Han sier, i Bibelen leser vi om nekvar imskar hendingar. Vi leser om da Abraham ble kattlaver, om tjoen Israel ble stående. Vi leser om Moses som ledde folk ut av Egyptalandet, om profetene og så videre. Men atter, ønsken av hessen hendingen kan sammenluknes ved det som hendte av Golgata krosset, da Jesus gav sitt liv for jokken. Så her ble synda spurningen løster. Her finner vi møleika til at eia fri vi god. Og så nevner han at det løv Jesus er, sånne imes ting som har hentet, som har lært oss vi er, men hoksa der til om den sørste setningen som Jesus sier, til han hekka Golgata krosset, Arne han bakte i høversutt og gav opp andan, om den setningen ikke ble sagt der. Da han sier, det fullgjørst. Frelseverket som han kommer å gjøre, det fullgjørst. Hoksa der til om tannsetningen av en eller annen hatt ble visket av bort. Ja, så var alt annet til ønskes og ønskeverst. Og samme hatt, da man hoksa om mitt liv og tutt liv, nekvar imskar, tuttningarmiklar, avgjerer atter, men ønsken som kan sammenluknes vidt her avgjerene, hva gjør vi Herren Jesus Kristus? Og det bønn okkara at hoast heimeren, det heimen til avstøyt, da vi høyre den bådskapen, og han ser det som dorskap, men måtte Herren i kveld givet her dyrve til at sette alle tøyt at det som Herren Jesus Kristus gjør det for til av Golgata kross, skulle vi be sammen. Kjære himmels fære, vi takker for at vi kunne være sammen her i kveld, Herre, om evangeliet, om de gode bøyene, Herre, om at du komst inn i heimen, Herre, sendte av færetøyene, Herre, til at dødja i okra sted, Herre, for synder okra, Herre, og Golgata kross, Herre. Ordet lærer at ikke annet kan være okkur til frelse utan just det, Herre, at du let ut blå renna i okra sted, Herre. Vi ber, Herre, etter at evangeliet må komme at joa greit hesar det, Herre, og at du vil virka vi anda og kraft i middelen okken, Herre, at mennesker skulle vende seg til tøyen og bli frelst, Herre. Til bønn okkara, Herre, og vi ber etter, Herre, at vi alt skulle være oppbyggt og drien nærja til, Herre. Sikna kvalde vi til okken, til be av du om, Herre. I Jesu navn. Amen.
Vi synger nå i fella nummer 106 i båtene, krosseren, og etter det så taler Høgne Johannesson. Og vi reiser oss.
det sitter ner. Just Ja, god kveld. Hvor er det sånn jeg tøytning for Paulus at ikke annet vita utan Kristus? Og det tror jeg alt er ui Kristus. Alt det som skal til er i Kristus. Guds slagkraft og et menneske til i Kristus. Og du leser vi det året Guds at det er ikke frelse i nøkron øron. Det er ikke annet navn under himmelen som vi blir frelse vid. Det er bare i Kristus. Og alt i Kristus. Og jeg ser bjøder nækka anna i kvöld. Enda hvis jeg bjøder bare lærer Kristus og hans standard, som alle mennesker elsker. Og sører om hans storversk. Så det er bare til og ikke Kristus. Selv Kristus er ikke bjøder. Alt er i Kristus. Han er grunnvåtelen til alt det som God kan gjøre av livet. Jesus sier, er veveren, er sannleggen, er livet, det kommer ungen til feiren, utan vi mer. Til Kristus er kommet til god, til Kristus er at jeg opplever god, og ta jeg gjør det, ta er det i hånden, og Kristus er i mer der orgo. Så ta kom effekten av det. Ta blir slagkraften. Og det hender slagkraften, det er effekten av Kristus som alle mennesker flest i det tror etter. Slagkraft av Kristus er det som mennesker flest tror etter. Vi er skapt i myndgods. Det er nok så mystisk. Vi er skapt i myndgods. Et vers legger opp til det. Vi er en bråten mynd, en knust mynd. Og alle fleste mennesker væren av at også er ikke rett. De fleste mennesker vet at også er ikke rett. Vi er i sorgle. Vi er i bråten. Og det er mange mennesker som vil at det her utan Kristus. Utan Kristus. Det vil at det som ikke så brått, ikke er avmarska, utan Kristus. Og så er det henne mange som sier, som vet at Kristus er sverre på helt negv, nesten alt. Utan han, utan effektene av Kristus, så god nøye mot liv og mot samfunnet. Så for alt på rennesteinen, mange er her det, at han nøye, hvis vi husker, flere tutsjenter, har vi fullkomlig har rønt i Vestheimen om et samfunnet utan Kristus. Altså særlig de siste 20 årene, et samfunnet utan Kristus. Og fylkene har vært nedgångt. Og til nøtjen. Det er vidt. Det viser som at det samfunnet førsker seg fra Kristus, tar mer kaos. Tidsdag. Folk vita. Nær. Og i hessen døren er det mange folk, lærd folk som stander fram, folk som har tås seg moter kristendommen og Bibelen og trygg, kjøkken tøyner, som nå vil ha Kristus innatter. Nekvat ham, og helst skjøtas kjørlig, han er eneste av vånen, men så langt Jesus bær er et ikon, bær et amen. Men enda Kristus, men bær en mynd. Du bær at jeg avvarskar et samfunn. Bær at jeg legger en god grunnvåd under et trygt samfunn. Og det mest er det rikker ångsrekna. Det rikker ångsrekna. Da jeg leser syndrom om hvordan Kristus Tryggen kom til Skandinavia for 1000 år siden, da var Tryggen trusht av mennesker, ofte vi svørene. Det var tvingebla kristen. Og det er ikke rett, det er ikke maten, det er hver eneste må ha sitt ekne møte vi Jesus, det er det som skal til. Men det var trusht av det, jeg vet ikke hva det var skilt en gang, men det er jo avvarskan. Det er positive effekter, bare det er. Og då ser vi en kristna kårleier for noen, tog syene, som ikke bor i Førjon. Kommunen har bedt vikkommende om å bygge et gospelkår ut i økene. For bare, du vet, folk som bor, slett ikke kristne folk, eller tryggvande folk. Et gospelkår som bare kom sammen og sang sang. Jeg må spørre hvordan det fungerer. Så jeg spurte hvor og hvert og hvordan, og så forteller vikkommende mer at det er størst kår, det er vennig at fjærfer om en av vikene, og i 2 timer, det er konserter, og ingen er kristen.
Ingen kristen. Men, sier vi kommande, de elskar det. Og vi kommande de tåsa vi flere av mekne og tjonafel. Det som nok sentralt. Flere av mekne og tjonafel, så søtt då at hatt en ordentlig tøytning for familierna. Ja, det mætje for hver vik, og det søtt vi er personer at hvis det ikke får, så er det fire personer får, det er viktig personer får hver vik av venja, og være sin ungkvar rundt, det er viktig. Hvis det ikke vil det, så korder man deg. Korsene, kvoi, det gjør noe vitt deg. Det dempa i kaoset og i heimen. Det brøtte heimaløy. Jo, et sangkår. Bare et sangkår. Her man synger om Kristus. Kristus hever averskan. Han hever effekter. Alt vita at alt inspirerer av Kristus. Enda ateister inspirerer av Kristus. Alt vil jeg hava et sintur av Kristus. Det er rikkar. Og det er meira nekrande i alt. Det er heimeren brøytest. Alt vilja til at Kristus er grunnleggjant for samfunnet for mentan. Og tog av Jesus ångsvinn averskan. Men øyla få tåra færa atlan veien. At det kan næsta stige. At det var Kristus til fullnar. Det er nok helt annet. Også der, hvis Kristus bærer en mynd, et ikon av Kristus, så stor averskan. Hva skjer hvis du er Kristus til fullnar og til en liv? Hva henter til at du virkelig opplever Kristus og til en liv? Hva for det gjør vi til? Vi til et liv, til en familie, til et ungkvarv. Hva hender til at jeg virkelig trykker på min hjärsta, virkelig trykker at Jesus døg for mine synder. At han virkelig bærer mine synder. At han virkelig renser meg, han tog straffene. At han virkelig setter meg i frelse fra mørkene, fra ønskapene, fra syndene. At han virkelig reiser opp fra en dag. Hva hender hvis jeg virkelig trykker oss nær? Det er ikke testig. Ikke bare Jesu gård, jeg mener syndere han. Han er averskammen. Hva skjer hvis jeg fer atlan veien? Og så gjort han som herre til å si at jeg vender meg til Kristus fra tog som vær avur, fra de personer som er vær, fra mine synd, og gjør Jesus til herre min liv. Fyra brøytas, fyra fyltja, fyra belyva som han. Hatt Rambra og Tudjo som sier, du om du munnen gjort er Jesus som herre, og trusle hjertan er god rastjan opp fra en deg, og så skal du være frelster, lærer Guds. Og hva vil slagkraften så mot liv? Tar det mer enn Kristus som bare dempar kaos, ja? Tar det mer enn det. Det er også lært at du er frelster. Og det er mest nok så nekv. Det er mest at du hever en evig av vån, at nekka kommer etter det liv her, at du er parstet helt øren heime, det liv her er av. Det er mest at du er bjerga fra en guddommeligere vreie, som er rævelet, en tilstand utan god fortapter. Det er mest at du er en nutjur skapninger til det her, Jesus Kristus er med her. Kristus kommer inn, Kristus blir gjøre sitt versk, og i må liv. Jeg vil si hvordan døper støvene her. For nutjur skapninger, det gamle færler og Guds skapene kan lukt. Ja, at det som hendte i bjå i Jesus, for alle veien bjå Jesus igjen. Så han den effekten her i Jesus. Og avvarskar alt det synd, tog person, alt økert liv. Det er han da Kristus som er bo i kveld. Ikke bare Kristus som er en mynd, ikke bare Kristus som dempar noen ting, som gjør noen ting vittig, men Kristus som ver ut her, som verlig er ui okkur, som verlig kan være ut her eist, og som kommer å omskapa til som person. Omskapa til et liv. Om einere Kristus lærer orkos, er en nudgeskapninger. Det gamle færre, alt er vår nytt. Paulus skriver at det er Kristus vån dårdarinnar. Ja, det er mer enn lov her. Det er for dommeisene. Så sier amen og god sikning. Takk for det. Men alert så kommer vi att få ett ord från Joy Johannesen, dötter Högna. Tack lever dock nästan till.
Men Arne får vi da synge at hver sanger er træt for dere. Ta fyrre til en salmer som Edmund Williamson har tøtt til kåret, som heter Gjør og himmel kvir nu er. Og ta settene til et gammelt salmale som heter Jeg vil munnen herra prøysa.
Hej. I sommar så får jag att läsa i Lukas evangeliet. Och ett lycknelse som jag också nekv om. Så jag tar det lycknelse som jag läser om i Lukas 5. Och det är versene 36 til 39. Han sier til Taimon eisen lykkelse. Ongen skrev i båt av nødgjum platje, og setter han av gammalt. Til så bæge skrev han sånt ut nødja platje, og helt ikke høsker båten av hinn og nødja litt gamla. Ongen let helt i nødt vin i gamla skinnsekki. Til hitt nødja vin spranje skinnsekkina og da fer for onge, og skinnsekkina spytlast. Nei, nødt vin eira vil lete i nødja skinnsekki. Men ongen som er trusje gammalt vin vil hava nødt, til han sier hitt gamle godt. Man platte at gøyma vin i skinnsekki, så leis blei da fermentera, og så gjerne korset i nødja skinnsekk. Det gamla vinet som Jesus sier til det er vin som langt er fermentera. Hese brukt og skinnsekkene miste sin elastisitet og ble torst og harst, og det kunne ikke brukes at. Nødt vin var til omgående støtt og i brukte skinnsekker, så det kom for en trus fra fermenteringene. Og som vi låser i vers 36, ta nødja vinet sprungte skinnsekkene. Og så får bæge til spyttelse, ta nødja vinet og eisen skinnsekkene. Nødt vin tørvar nødt plagg. Til ikke så er vi kan se med lærerne til Jesus i okkar liv. Og der er ikke helt ikke at lappe på. Her er alltid den eget å lappe på. Her er vi selv valgt hver og hver min feiler er. Og Jesus kallar okkon ikke til at lappe på hver gamla liv. Det han gjør okkon et nytt og et grunnleggende liv. Og i 17. Korint 5, sender om til ene i Kristus er han nødgjørskapninger. I gamle færre til vår nødt. Jesus skal ikke være et uiskøyden i okkar liv. Han vil at vi skal ha fullkomlige nødt plagg i hans blå. Det gamle i okkar liv skal fjernes. Ikke gøymas bostur, men det skal vekk. Så er det at nødja vågne kan fyllast i den nødja skinnsekken. Det er at god renser okkom vi blå Jesus, så vi vil gjøre til nødja skapninger. Og lykka som at en båd at det nødja pledje ikke rikker til det gamla, så rikker ikke at blanda frusko, nøye gods og evangelion vid det gamla, til vi skulle enda nødjast. Og for den kristna hever hetta at gjør vi hvordan vi rafeste antallet. Og Jesus sier i Matteus 6:21, her som skattet hun for hjertet ut vi. Og her er det noen til å virksomhete og søke til som spekler god og hans vilja for oss og røkta hjertet at søke han. Og gjør vi det, så finner vi ikke berskelig, men et nøgsemme som får forbi og jødiske bindinger. Og da sender vi i 1. Timotheus brev 6:6 at sammen vi nøgsemme i Guds øyne store vinninger. Det som okkar hjärsta tror etter er at du hver vi det liv nå, og hver vi færre i liv nå. Og du gjør oss området vi venter oss til et djupere samband og forhold til Gud. Ensamhet så kan jeg ikke, og et som daglig minner meg at det er det at jeg får bare gåer og ringer tanker. Og det er prekk for meg at jeg ikke alt kan stå på hva jeg føler og hva jeg husker. Og du gjør det steg til å vite at God han brøt seg aldri og at han er bare gåer. Ja, takk for det. Nu får vi i fela at synja sang nummer 326, Min Jesus, min Herre, og vi reiser oss, og etter det så hører vi en sangkåre fjøjo, og etter det så taler
Petra Røykage. Ja, det er dere reisast, synes jeg. Arjen Peter og Røykage kommer at tale, så får vi da synge en sang som Erla hever tøtt til dere. Eisne om bøn og tilbyan. Lær meg og god at tilbya til.
Ja. God kveld, alt sammen. Jeg husker bare å lese det verset først. Galatia brev 2:20. Jeg krossfester vid Kristus. Og nå det ikke langer jeg som livet. Når Kristus lever i mer, og livet som nå livet, og i holden om, liv jeg utrunnig av sånn Guds, som elsker jeg meg og gav seg sjølvan for meg. At verset hever sagt mer og trolig enn jeg i en aromatøy, tog hatt nekka spilte nøyt. Det hette at jeg krossfest. Jeg deier, og nå lever Kristus og gjør med. Og hatt satt fralse av liv og i hæs. Kristus lever i mer, og livet som nå liv i holden, liv i utrunnig av sångs. Av livet hatt av livet, utrunnig av sångs. Og så kommer det til som motivasjonen, som elsker jeg meg, og gav seg sjølvan for meg. Hesen frelsaren som elsker jeg meg, og gav seg sjølvan for meg. A liva for han, a liva saman vi honom, og at jeg griven vi honom og røster opp til a liva fullkomliga for han. Hatt er kall til okkon tryggvande, a liva hatt a liv. A liva for herran. Her var han som ræver i okkara liv. Hetta øyter et evangelisk møte, så jeg får ikke gjøre mer ved handanparst, men jeg får vende meg til togjen som ikke kjenner Herren. Nasta verset stender her, vers 21, jeg setter ikke nøye Guds urgilde, til fast rattvise vi lov, så jo Kristus steg til ånds. At det verset forteller oss at om vi hadde sjølve kunne arbeide oss opp til å bli frelst, eller at få en gøy avløyga, så behøvdes God ikke, eller Jesus ikke dødja. Så behøvdes han ikke dødja for oss. Så vi hadde kunne liva oss fram til nekka som øydret av et liv. Men nå det så løs at verløyden ikke så løs. Og jeg kjenner ikke alle her inne. Jeg kan vittne for tykkene alle at jeg frelster. Det frelster som unger, smadronger. Her som jeg setter mot alle da Herren Jesus Kristus som min personlige frelser. Og det om etter jeg takksam for det. At øye han som min personlige frelser. Men for at jeg kunne gjøre det, så måtte jeg komme i en tilstand som mitt ødel må komme i for at få lot i hese. Og jeg skal bare lese hese versen i Lukas 18, vers 20. Två menn for nyan i tempelet av bya. Annar var fariseere og annar tottlare. Fariseeren stod for seg sjølvan og bæ så, God takket her, at det ikke som andre mennesker, ronsmenn, øratvois, hårkadlar, etla ta som hæsen tottlar. I faste 2-4 vikna, jeg lette tuttjon av atler inntøk og munn. Tottlaren stod lengt borster og ville ikke så mye som litt opp ei og søyne mot i himmelen, men slå seg for brøstet og sier, God, vær mer syndere nøyver. Jeg sier til ikon, hesen for rett og stjørder atter til hus, og hinn ikkje. Tui øyne kvar du setter seg sjálvan høgt skal være setter lågt, og tann og setter seg sjálvan lågt skal være setter høgt. Jeg vet ikke hva en tilstand det to så i, og i det det øyelig populært at være nekka. Men hetta lærer stikk motsatt. At vi skulle være ønske. At vi skulle være bakt nyer i gulvet. Iverfyr og noen høylån og rettvis som gode. At jeg klarer ønske i meg sjølven
fyrir at bli rattvisor i for gode. Og hatt en tilstander som all mennesker må komme i, som Orkos lærer, all heva synda. Her ånden her inne, her ånden som nærkan de liva, utan Jesus Kristus, som hever vært utan synd, ånden. Og det tropløsning til okken i for gode, og det tog jeg vil ikke klare at berge okken utlanda frelse, men at Jesus måtte dodja og i okkara romsted. Han måtte dodja deian fyrir okken. Han måtte leta sutt blå flauta fyrir meg og fyrir te som sitter inne her i kvöld og høyre med. Han måtte leta sutt blå fyrir te. Tog at han elskar i te. Og han yngste at djeva til hessa frelsena som mange av oss har sikkert har finnet lot i. Men om du sitter inne her i kvöld og ikke kjenner han ønsker at djeva der at han ønsker at djeva der i det evige livet. Og han ønsker at du skal djeva det her i kvöld. Kom og kjenne henne fantastiske frelseren som vi bor her i kvöld. Som elsker til. Og som hever gjørst alt. Han som røpte til fullgjørst. Han som hever goldet for sin tømsens. Og han som stender og ratter ut armar. Brøy i faunen. Kom til moin. Kom til moin. Og så det avgjøren som to hever at teka. For jeg får lot og jeg som versen som iveskriften vers 20 i Galatia 2, så må nekka henta. Man får ikke lot ut utan at nekka henter. Leser i 16. verset i samme kapitlet, men jeg tror jeg vil vite at mennesker vil ikke rett og størst av loverskon, men vi trygg av Jesus Kristus, så har vi da sånn tro av Kristus Jesus, for vi kunne være rett og størst ved trygg av Kristus og ikke av loverskon, for av loverskon vil ikke holde rett og størst. Det ikke vever utan utjøkken Kristus. Det ikke flere veier, det bare en øyne veveren, og det utjøkkenen Jesus Kristus. Og da vi kommer i 3. kapittel, så sier han så vers 6, og tid jo alt bad Guds, vi trønne av Kristus Jesus. Her må en avgjør til tjatt her, at takke mot at tryggva. Det som jeg har glett med, mengan, jeg har sagt av flere stedene, kanskje omkring hørsta, men det som gleder meg, nå stand jeg i firtikken her i kveld, det som gleder meg, vi har bo i evangeliet, det som gleder meg at jeg stand ikke ansamadler. Det ikke så at jeg vil min egne år og stande og fortelle deg om noe som tid nå skulle live etter. Det ante Guds som til stier. Det ante Guds som samfører høymen om sin rettvis i dom. Det ante Guds som taler vi til her i kveld. Og han ønsker at du skal takke vi her som bådskap. Ante Guds. Han taler. Og Guds, hetta sannløg, alt som det Og hetta livande. Anden talar og jøkken norsutt. Så tar jeg til høyre året. Og vennene høyre med, så talar anden. Det bønn okkara at anden skal tala. Og du skal være samført om hese vidskifter. Du har glett meg hetta som stender i Efesusbrevet. Han sier i vers 17, og i honom, og i Kristus, hava øysne tid, ta i tid hørt og år sannløygans, evangelium frelsotikkara, ja, i honom hava øysne tid, ta i tid var kommet til trygg, finnkje til innsikle høyle andan, som lova vær. Han som pantren om arv okkara,
at ogna folk hansara skal være endeløst, dård hansara til prus. Og i hånden har østene tid, ta i ditt hørt år sannløykans evangeliet. Og hva høyra tid her i kvöld? Evangeliet. Tu erst fortapt, og du en sinton. Tu er bruk for en bjergjeng fra god til sjolvun, som bare en person kan gjøre der. Jesus Kristus, han som døye for til av krossen. Og ikke i kvöld er frelsa til. Endeføde, gjør det nytt liv. Gjør det plass i himmelen. Han er ikke at jeg bostad i det. Så du er hansara. Og du skal komme høyen til han, at prøyse hånden i alle ræver. Det er det som han ikke. Han er ikke løy at vi gjør livet. Vi er han som er nast her. Vi er den beste viner. Vi er han som øyer til. Hatt er det som han ikke. Han er ikke at du først fortapter. At du først evig fortapter i et rævlige steg. Utan nærta vøvn. Han er ikke at du først er. Oansett hvor du erst. Du kan halde alt mulig om til sjølvan. Om du heldig du er gåan eller ikke gåan. Men hva så kvært god elsker til. Kristus døye for til. Og han er ikke frelsa til. Gjeva der nytt liv. Gjeva der hetta. Det kan bostad ut her. Og du vil hans her bad. Og det er det som vi halda fram her i kvöld. Kvært bedre heva vida djeva enn hatta. Ønske, krosseren, gava gods, fullkommen frelsa, er få. Men en avkjømma til. Vi ødler av en avmarska tøy, det høyrer vi kvann det i tøynden. Og et annet er øysene som er så avmetallig alvarsamt, at Jesus han kommer atter. Jesus kommer atter, og ønsken av okkur vøyd, når det er ver. Ver du vi? Trus du hesson? Øye du til som er taljo? Øye du herran som du frelsara? Eller er det så løs at du gonger her, sitter her, fortapter. Min avhøydan skal være til tøyen. Fær ikke utatter herifra. Åren du gjørst dessa sak opp. Fær ikke fortapt, eller fortapter utatter ur hesi høll. Fær ikke ut. Men kom til hans herre. Han som kan frelsa det i kvöld. Og ikke da. Han som ikke verilig er frelsa det. Fær ikke fortapter. Hesen som døya Golga krosset lever det og er i himmelen. Og jeg vil vittne for tykken ødlom. Han er min frelser. Og han er en fantastisk frelser. Og en fantastisk viner. Jeg heva. Måtte jeg Herren søys tala. Måtte jeg Herren signa. Og en affær. Fær ikke fortapt. Fær ikke fortapter. Men trygg var Jesus Kristus. Og til verer og et bad. Hans herre. Om Herren så signa. Amen. Takk for det. Takk for det, Peter. Olvarsam båskaper. Og la dere utreisast og synge sangen nummer 523. Og la det være okkara innskje at okkara vogn er bygd av Kristus, som sangren sier. Av Kristus best, min vogn er bygd. Og til det har vi et ødel innskje og be etter at ødel skulle komme til trygg. La dere reisast og synge.
Ja, alvarsammer bådskaper vi har kunnet hørst i kveld, og greie bådskaper. Han røpte til fullgjørst, frelseverket fullgjørst, og til ene vever til himmels, og til i jøknen Jesus Kristus og han krossfestan. Vi har hørt det i høkna ta seg om hva hender ta i to verlige opplever Kristus. Hva hender. Og i Apostlasøvne kapittel 16 leser vi om Paulus og Silas som var setter i fengehus. Og tar var lantjer vel og virlige, men om midnatt tar bådar og byrja synja lovsång. Og Gjerskjolte kom. Og hese fengavektaren som passar på fengene her, urokna Paulus og Silas, han stakk opp ur svøvne. Og ångti det kanskje her, jeg vet, av løsens vei sova, og det køyrer som i etter en autopilote, og så rækar en Gjerskjolte til okk. Og fengavaktaren, han sa ett fyrir seg, til han nå var fengande av i utheltan, og det var til at han var at teka sitt ekna liv. Vi leser, han drar svør skjøtt og atlei at drepa seg sjálvan. Det eneste utveveren han sa at det var at teka sitt ekna liv. Men så hender etter at Paulus råpar harst og sier, «Gjer der ikkje mein vid i atler her». Han ber nå leta seg få ljós, og han leip inn og fall kjellvande nyer for Paulus og Silas. Så leite der ut, han tar ut og sier, «Herrar, hva skal jeg gjøre for at jeg kan være frelster?» Tar svære og trygg og Herren Jesus Kristus, så skal to være frelster, to og hustutt. Vi leser videre i samme kapitlet, at Are notten var av, så hei bæg han og alt hos hans herre vent vi og tidsi imot Kristus som sin herre og frelsere, kommet til trygg og hadde lært seg døpt. Stod i hese støv i kveld, her i to, kommet til via mot, og du vet ikke hva du skal gjøre ved løvtøyt, til at øtna være i løven noen, så svære kom til Kristus. Kom til Kristus og liv. Vi leser i Johannes 14, 22, fri let jeg tikkun etter, fri mun djev jeg tikkun, ikke som heimeren djev jeg tikkun. Heter en frier i einas himmelske frier, heter en himmelske frier i einas god kan djeva okkon, ikke nekka frier i nekka mennesker gjør kan djeva noen øron, eller kan få åttan i djøknen, Jesus Kristus og han krossfestan, trygg var han, og du skal få henta frien. Og det som frieren som værer, hovast, det kan være ødnaver i okkar egna løve, så har vi fri vi okkar god og frelsere. Til boa greit og kvalt evangeliet, frelseverst i fullgjørst, og til ein vever, til jøknen Jesus Kristus, og han krossfesta. Kom til Jesus og liv. Skulle vi bia. Herre frelsare, vi kommer framfor til, og vi takkar der herre fire, at til åndsja av okkur sjálfun her. Til åndsja vi kunne gjøre okkur sjálfun til å være god nok for at oppebæra tøyna frelse herre. Nei, du gjør det da sjálfur, ta i to, lete krossfesta av krossen, og som vi hørte i kvall, ta sørste du sier, du røpte til fullgjørst, frelseverst fullgjørst, til et lokkon å si takk, og be at det kommer inn i okkara liv og takk okkara synder vekkar. Takk for hettar, at veveren lagt der for okkon til himmels her, og jøknen til, og jøknen kross. Jeg bid her etter onker inne i kveld, som enn ikke kjenner til, som sin herre frelsere, eller som løyer av i jøknen strøymingsene, eller i utvarsene herre, at vi kommande skal komme og finne til i kveld, Jesus. At vi kommande skal komme og gjøre sitt liv til tøyen. Leta det komme og teka syndene borster og hjertene, herre, be at det komme inn i sitt liv, og vi kommande skal være frelst.
Så om du i munnen og gjottar Jesus som Herre og hjertan og trost at han reis opp for de deg skal til være frelster her. Hadde jeg lyftet vi da funnet fra her og jeg takker deg for etter her. Jeg bid Herre etter at du taler vi tunn andre kveld og det er som bådskaper må trønge inn Herre til deg og tørva det her. Takk for at det var en dag her som vi kom til krossen og vi kunne oppleve en sånn nøye tøyne her. Og takk Herre for at du gav av tøyne og ikke akkur selv. Lett oss ha løte framholdende i hendetøyne her vi tøyne og dyrer bare og veldig navn. Amen. Nå kommer vi til å høre tversanger av jo. Og det anker som hever spurningar eller ikke prat, så vi der oppe her framme, og til velkommen framme i rett og natt. Takk for Takk for Janne. Vi får synge tversanger her at enda. Ta fyrre til en sanger og ønskånd som heter Surely Goodness and Mercy, og han skriver ut fra Salme 23, 6. Og ikke utan godt og nøye skal fylja mer atler deir i livet, og jeg skal bygva i hus i Herrens atler ever. Og den sørste som vi synger, det er salmeren som Ismar Johansen har tøtt ur ønskånd. Han stender i bådgjene nummer 301, og to som oppkvekte millioner av støttene. Surely goodness, surely goodness and mercy
Ja, møtet er nå vi er av. Det er okker stått løsning. Det er en sånn liten fall der man kan få ut vid horena, dåren, her som man kan kunna se om hvordan skraien ser ut og hva det hender de neste dagene. Sett ny kveld tar vi det opp i hus i høttelen her, klokkan 22.30. Og jeg skal særlig også ta mot yngre, men er okker unger i sinn og skinn, så, eller bare sinn, så kan man se at det stekker av. Og annars så kan man søtja skronna av heimasynnet til ebenezer.fo, og eisen her ligger en lansja til strøymingene til de møtene som hvis man ikke har mulighet for at komme i høttene, så kan man fylle vi her. Til eisen kommer et lite bogamerke, eller som man kan legge i midtelen, som til de velkomne teka. Det ligger eisen rundt forskjellige som ser høttene. I-utskriften ikke men Kristus mer. Så det ikke endelig, jeg så det her, han vet ikke om et eller annet nøkker, hvis det hodet det. Så det en sørste kunding, til at i morgen klokkan 12, fyrre part, da det en kundingarfunder i Ebenezer. Så til de som har hodet til å komme om at den kundingarfunden kunne komme klokkan 12 i Ebenezer. Så får jeg si takk for i kveld, og som sagt, hvis jeg onker hever tørva å prata, eller ønske om det, så det hjertelig velkommen å komme frem med. Her flere som man kan ta seg i. Takk for